Titan Souls. Titan Souls er kort og godt en kombinasjon av Shadow of the Colossus og Dark Souls, har jeg blitt fortalt. Derav titelen. Ave Maria. En bue og en pil. Bue og pil. Banana peel. Her er jeg. Hva kan jeg gjøre for noe? Oi, jeg kan rulle. Ok, vi kan rulle. Tja, tja, tja. Oi, oi. Det var en pil. Men jeg vil ha en pila mi. Au, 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 au. Ok, jeg vil ha pila mi. Det er min pil faktisk, så hvis jeg kunne fått den, så hadde det vært veldig... Ah, en magnetpil. Au. Sorry, det var ikke meningen å skyte øyet. Vet du hva? Jeg er veldig glad i det spillet her allerede. Dette er veldig meg. Ok, så først så har vi... Det der er... Det er en opp-ned baby. Her har vi en... Det der er en robot fra 1870. Til høyre her så har vi hjernen til... nei, det der er den der Pokémon. Caterpie, det er Caterpie. Det der er bestefaren til Optimus Prime. Også kalt Frogman. Så der har vi gjenget. Men da gjør vi det veldig enkelt. Vi starter rett og slett på den første. Let's go into the abyss. På med headset. Oi. Åh, oh, det er jo bossen ifra Mario. Det er jo han der hoppekladen. Kan jeg skyte deg? Det var ikke bra. Ah! Oi. Det var one hit kill det. Ja, da vet vi det. Back to checkpoint. Må starte på nytt, ja. Ok. Ah! Nei. Ah! Ok, så jeg kan ikke få tilbake pila hvis jeg går forbi den veggen der. Så jeg må holde meg inn i the battle arena. I live, you live and you learn. You learn and you live. Greit. Oi. Ikke bli sint, ikke bli sint. Ah! Hjelp, hjelp. Kan du hjelpe meg? Åh, nei, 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 hva er det du gjør nå, Mathis? Åh, herregud. Hjelp, hjelp. Hjelp. Jeg tok den. Jeg vet ikke hva jeg tok. Oi, jeg kan ikke prate nå. Roll, roll, duck and roll, duck and roll, duck and roll. Er det hjertet hans? Det er litt trist. Wow, dette er kult. Åh, fy dæven. Yes, fy... Oi. Don't do drugs. Åh, nei. Jeg vedder 600 svenske kroner på at det der er et øye. Can I touch you? Ja, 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 ok, oi. Yes, nei da, så Ida, ja. Ja da! jeg tror ikke det går an å dø fortere på den bossen der, faktisk. Jeg tror ikke det går an å dø fortere. Det var kjapt. Skyter jeg på den her for deg. Oi, herregud, det var kjapt, du. Oi, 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 oi. Can't get to me. Veldig sånn øyesentrert spill. Nei, nei. Let's go. Pirates of the Caribbean. Pirates of the Caribbean. Ave Maria! Dette lover bra. Ja da. Fuck your eye. Sånn, da går vi inn til the brains. Are you the brains of the operation? En vannklump, isklump og fire baseplater. Jeg tror vi skal spille baseball ennå. Yes! Ok, vi skyter den. Og we'll get the fuck out of the way. Fuck out of the way. Oi, oi, oi. Hæ? Åh, jeg skal få den til å smelte. Når isklumpvinden er oppå padden, da tennes det. Skabling. Oi, ja, det var fort det. Oi, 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 oi. Kaffepause. Sånn, det var godt. Kan jeg bade litt? Vær så snill. Ok. Fuck you, brain. Oi. Ok, viktig regel med dette spillet her. Ikke bli truffet av noen ting som eksisterer i verden.